Du kom ofte opp, eller? Ja, jeg kom ofte opp, eller i hvert fall lengst da. Og så dro jeg på one-arms på veien. Og... Fikk du poeng for det? Nei. Og velkommen til Gympodden, den joviale podd- og videokassen for deg som glad I trening, ernæring og den aktive livsstilen. Og som bestandig så krydder vi godt med både gjester og digresjoner. I dag har vi tatt turen til Skullerud, hvor vi invitert til Oslo Klatresenter. Ja. Nå sitter vi her og ser rundt oss. Dere som ser oss på YouTube ser jo hvor vi sitter her, midt I Smørøyet. Og jeg sitter jo her med min makker og podvert Fredrik By. Og Fredrik, har du vært på gym I det siste? Ja, det har jeg, senest I dag, tidlig. Bra. Da kjørte jeg litt av styrkeøkt på morgenen her Og så etterfulgt av pulspin 4x4. Oi, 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 ikke verst. Så jeg fikk liksom rydda unna treninga Før vi skulle treffes I dag Nemlig, og jeg gjorde det samme Jeg hentet jo der på Gardermoen Og jeg kjørte inn om sats på Jessheim Og tok meg økt der Ja, hvordan gikk jeg? Kjempebra, var litt med folk for jeg trenet litt I primetime da Fra halv fire til halv fem, fem Ja, skjønner. Men jeg kom meg gjennom Og nå sitter vi her ja. Og dagens tema klatring, motivasjon og YouTube Ja Hvordan dine klatreferdigheter, Lasse? For det første så jeg jo litt høydesvak ja. Så jeg har jo på en måte unngått litt å klatre Det var mye klatring og sånn når jeg gikk på barneskole Men jeg var flink til å stå og se på hei Jeg tror ikke du tør så klatre så høyt opp Og så gjorde de det og så var det haha Oi, altså det var en klatrevegg? Nei, ikke sånn, men du vet jo, all var jo skogen før I tida ja, ja. Men jeg liker jo å utfordre meg selv Så for et par år siden Så var jeg oppe I Svolvær Ja Og så har jeg en kompis Som han veldig bitt av klatrebasilen Ja Og så drog han meg med til Svolværgeita Og så klatret jeg opp der Og da spørsmålet, hoppet du? Nei, jeg ble fire ned som en sekk med potet Og jeg brukte alle hjelpemidlene på tur opp Vi klatret led Ja Altså at du kløpper deg inn på etter hvert, det skal vi snakke om her I dag. Mm. Og jeg brukt på det ene punktet, så holder jeg meg fast med begge hendene, og jeg brukte tennene, kjeften, til å holde meg inn til veggen. Jeg skalv, det var helt forferdelig, det var regn I lufta, ikke noe tak. Men jeg kom meg opp. Ja, helt på toppen liksom. Helt på toppen. Ja. Jeg sto ikke oppreist, jeg lå igjen, brukt munnen for at det går en sånn strap, På toppen der Har du videre selv? Jeg var der I fjor Du, den strappen Den jeg hatt I munnen For dere brukte kjeften Jeg var så redd for å Og så måtte jeg prøve ja. Så hvis du ramlet ned Så har du liksom hengt etter tenneren da Ja, jeg vet ikke Og jeg husker faktisk Jeg kommer ikke I haug Hvordan jeg kommer På en måte ned da Til å bli fire For jeg var så redd Jeg hadde jo planer om å skal ta selfie på toppen og sånn. Glemme. Og når jeg kom ned, vekk med tårer. Dette var så massivt for meg da. Ja. Jeg var så glad. Jeg kysset bakken, låg der og så på det oversiden av været. Mm. Og mestringsfølelse med stor M altså. Ja. Det var en veldig skummel opplevelse, men en veldig fin opplevelse. Ja, så du var happy liksom når du... Super happy. Med å ha gjort det Jeg kjenner gleden nå når jeg gjenforteller det Ja, men det jo bra Det jo det viktigste ja. Har du opplevd noe av det samme som jeg har opplevd? Jeg har jo vært på Svolværjenta Det har du Jeg klatret opp der, og jeg hoppet da Du hoppet ifra det ene bokhornet til det andre? Ja, men han som var guiden, han sto jo på andre siden og passet på veldig da Ja, men det skrår jo veldig nedover Ja, men det mer et sånn dropp Du bare dropper deg rett ned, og så det der Så han tok imot meg, så da var jeg ganske safe da Ja, men har du klatret da? Du, det har jeg Jeg var ganske aktiv back in the days ja. Og det var jo sånn jeg oppdaget våres gjest Nemlig, for hvordan forhold har du til våres gjest? Ja, jeg jo nesten litt starstruck der jeg sitter Ja. Jeg har jo fulgt med han ganske mange år Så vi var to kompiser, eller jeg og... To kompiser, Martin og Morten, vi begynte å klatre etter å ha sett på Magnus ja.
Vart superhekta. Ja. Dro til Trønderhallen på Levanger. Ja. Klatra 5 dager I uka. Kjøpt utstyr. Kjøpt utstyr, brattkort, alt. Og det har jeg fortsatt. Ja. Vi klatret jo så mye at vi gikk jo på den smellen I armen, sånn betennelse overalt. Altså armen min var helt ødelagt. Det var krise, jeg måtte legen og fullpakke. Nei. Jeg ble jo superhektet, ikke sant? Skulle bli verdens beste en kort periode der. Ja, men har du talent for det? Nei. Nei, ja, men hva som drev deg 5 dager vekk av det jo... Ja, altså det var jo mestringen liksom komme opp og du pushet deg litt lenger og så kvilet deg kanskje en dag eller to og så prøvde du den samme ruta og så plutselig så så satt jeg Indørs, ikke utendørs Jo, jeg har vært utendørs så litt grann ja, jeg har rappellert litt da Jeg synes det kan kalles klatring motsatt Uff, ja, ja. Ja. Men jeg var aldri noe supertalent Så var det jo bare hengende der også, da, Som et slips I tøget ja. Så, Men mine to kompiser De var ganske flinke Bra. Men det en som har kontroll I veggen Så det jo våres gjest Og som alltid så har vi summert opp Noen av hans meritter og høydepunkt Og da kjører vi I gang Jeg må bare skyte inn Det var noen som hadde sendt oss e-post Nei. Og sagt at du det ikke fele Det cello. Ok. Så da må vi begynne med. ja. Nei, men da kjører vi I gang. Ja, da kjører vi I gang. Og da det cello vi kjører I gang, ikke fele. Helt riktig. Det har vi jo fått tilbakemelding på. ja. Her kommer den. Oi, oi, oi. Ja. Ja da. Ok. Han gikk sine første steg inn I en klatrehall som 10-åring. Og siden den gangen har han prestert følgende. Førsteplass I Norges mesterskap I senior 18 ganger. Wow. Han har vunnet nordisk mesterskap 7 ganger, mottatt hele 13 kongepokaler. Men det ikke bare I Norge og Norden han har prestert. Han ble juniorverdensmester I 2005, og han vant Europacupen sammenlagt I 2005. Som senior nummer 8 I VM I 2007, og nummer 5 I EM I 2010, og en fjerdeplass I VM 2011. Og selv mener gjesten vår at hans beste prestasjon bronsemedaljen fra World Games I 2013. Og apropos prestasjoner, våres beste prestasjon kanskje å få med deg som gjest på gympodden. Velkommen, Magnus Midtbø! Tusen takk. Ja, og vi, takk for at du tar oss så godt imot. Og vi lurer jo veldig mye på da, om du har vært på gymmet I det siste. Ja. For hva gymmet? Ja, nå sitter vi I gymmet. Ikke sant, for det jo en definisjonssak. Men da det siste jeg var her da. Ja. Ja. Det to dager siden Oi, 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 kvilledag I går? Kvilledag I går, ja. Ja Og I dag? Ja, vi får se kvelden fremdeles ung Ja, apropos Vi har våres, ja, hva skal jeg si, seneste innspilling Klokka har passert 11:30 Det har den faktisk Ja Kvart på 12 Ja Og vi kjører på Ja Men vi må jo bare ta helt fra starten av Hvordan var du som barn? Aktiv? Veldig aktiv. Jeg har nok samme historie som alle klatrer, at man klatret på alt før man begynte å klatre. Faktisk klatret på, I trær, på søyler, på biler, på absolutt alt. Ikke noe høydeskrekk? Nei, litt I begynnelsen da. Det nok litt høydeskrekk, ja. Det høres rart ut, men jeg tror det det som gjorde at jeg ble så tiltrukket av klatring også. For det var den mestringsfølelsen. Hadde jeg ikke hatt høydeskrekk I det hele tatt, så hadde jeg ikke følt at jeg mestret noe. Så det var et eller annet, det var liksom, jeg var ikke veldig redd, men jeg var litt redd. Så det var liksom, ja, man skal ikke tro det, men man blir liksom, man blir vant til alt da. Ja, men hvor tidlig begynte du å klatre da, på ting og tang og tre og sånt? Nei, allerede da jeg var sånn her to-tre år, ja. Jeg husker alle andre foreldre og sånt, var jo sjokkert over at foreldrene mine lot meg klatre på alt, men de solte på meg, hadde liksom kontroll, og jeg falt egentlig aldri ned, det skadet meg litt kanskje, men ikke sånn veldig. Så, men det en veldig vanlig historie blant klatre da. Ja, ok. Så jeg ble veldig fascinert forresten over at du brukte tennene opp Svalbard-hjelpet, så altså, det... Jeg tuller ikke. Jeg beter meg litt fast. Ja, men jeg gjorde det bortsett. Jeg bet meg fast. Jeg var så redd på tur opp det, og så på toppen til selve plateauet, så det en sånn strap som går over, og jeg... Har du noen gang brukt tennene? Nei. Aldri. Jeg bruker tennene når jeg klipper tøyet. Så der. Da drar du det først opp, og så putter du det I kjeften.
og så drar du videre da. Mm. Men til og med der så gikk det sånn historier der jeg var ung om folk som hadde tø i munnen. Ja. Og så ble de så redd når de falt at instinktet er å bite fast. Ja, så de bet tøyet. Det var det instinktet jeg kjent på, for jeg bet fast. Men når du biter tøyet og faller, så du spruter det tennene. Så jeg hørte. Ja, heldigvis så gjorde jeg, for jeg holder jo tak også da, med begge hender samtidig. Ja. Så... Ja. Men det er tips å ikke bruke. Ja, altså, det var ikke tips, det var egen opplevd erfaring. Ja. Så, styr unna den. Styr unna den, hør på Magnus. Men, tilbake når du var barn, da, var det sånn at du, har du noen bilder fra der du pusher grensene liksom ekstra mye, eller? Nei, jeg har ikke så mange bilder egentlig, men det var, jeg hadde sånn søyle på Nattlandsfjellet der vi bodde, som var sånn 4-5 meter høy, og den var sånn helt sånn firkantet, sånn kvadratisk da, som jeg hadde sånn spesiell teknikk for å komme opp. Så jeg har noen sånne bilder, ja, sånn, som du bare har beina for, og så går du sånn liksom, som sånn, omtrent, jeg hadde omtrent bleie på mens jeg gjorde det, liksom opp 4 meter. Imponerende. Ja, så der herjet jeg i mine... Første år, ja. Det er litt rart å tenke på. Jeg synes det skjer for meg. Men var du innom noen annen idretter da? Du... Ja, jeg var innom masse forskjellig. Jeg var innom karate. Har du sett Karate Kid sikkert 100 ganger? Jeg var giret på å slåss, men det eneste vi gjorde der var å leke Steve Hacks og masse sånn tull. Sånn, så jeg forventet jo at det liksom skulle... Jeg ville action. Du ville action. Så når du kommer dit og forventer liksom å slåss, og så får du ikke det, så blir du så skuffet. Men det var liksom det som skilte seg litt ut med klatringen, at... Jeg dro til hallen, og jeg fikk liksom klatre, allerede første gang fikk jeg klatre på toppen av veggen, og følte meg som liksom kongen. Ja, for når var første gangen du gikk inn i en klatrehall? Det var 10 år. Mm. Nemlig. Og det var jo helt sånn magisk, sant? Altså, klatring er ikke, det var ikke det det er i dag. På den tiden så var det liksom, jeg visste ikke at klatrehaller fantes en gang. Det var sånn, det var skikkelig sånn underground sport. Du måtte kjenne noen, eller du måtte ha familie som drev på med det for å, I det hele tatt få lov å prøve. Oh, ja. Så det føltes veldig spesielt å gå ned i Bergenshallen første gang, og det bare satt en sivilarbeider nede. Det var liksom ingen skilt utenfor eller noe som helst. Vi skal til Fantas, liksom. Og så kom det inn i en sånn hall som liksom, er sånn 16 meter høy. Og, Hvor høyt er det her, forresten? Her er det 17,5. Ja. Ja. Så det var litt det samme viben? Ja, litt samme. Men det var jo svært, eller? Det var liksom stor, ja, skikkelig sånn mektig. Altså, når jeg ser tilbake på nå, så er det jo en støvete, skitten, liten hall. Men, eksisterer den en dag i dag? Ja, men den skal rives faktisk. Å, nei. Ja, veldig synd. Det, ja. For den er helt utdatert, men på den tiden så var det blant topp 3 i Norge. Så, men du har jo vært med å starte noe klatresenter, du skal bare ta over der da. Jo, faktisk. Det har vært utrolig gøy å bare kjøpe det senteret. Ja. Og så bare eier det og bare... Ja, kom igjen. Så jeg har liksom ingen barndomshjem eller noe som helst. Altså, familien har på en måte... Ja, men du har jo et barndomssenter. Det er akkurat det. Så jeg har jo tilbakt mer tid der enn jeg har gjort i barndomshjemmet mitt, uansett. Så det å kjøpe tilbake det har det vært... Burde egentlig begynne å spare opp nå, sånn at jeg får kjøpt det tilbake før jeg skal rive det. Ja. Men når du var 10 år da, hadde du aldri hørt om en klatrehall heller da? Nei, jeg visste ikke at det fantes. Du har ikke sett det på film? Du... Ingenting. Nei. Nei. Jeg visste at folk klatret på fjelltopper, liksom. Jeg visste at Mount Everest var 8800 et eller annet meter, men ikke at det fantes klatretak i forskjellige farger. Hvem som introduserte deg for det da? Det var mamma. Det var, hun var på frisøren en dag, og frisørdamen snakket. De skavlet sammen, og så sa hun at det fantes klatring i Bergenshallen, og at det var veldig gøy. Og så tenkte mamma at det var perfekt for meg. Det var også en måte å liksom utøve, eller få utløp for klatringen uten å skade seg. Ja, du er jo innbundet i tau, og liksom det er trygt. Så mora di hadde heller ikke vest, hun vest ikke av noe? Nei, så de tok oss med en dit, og så Også har du søsken? Nei, det var meg og en kompis da, men jeg har en søster som også, hun begynte et halvt år etter meg. Ja. Mm. Og hun ble også veldig god da, så vi har liksom drevet på sammen. Kult. Kult. Mm. Så var det bitt fra første gang egentlig. Og helt i begynnelsen så fikk vi ikke lov å klatre så mye. Det var ingen ungdomsgruppe. Det var ikke sånn at du bare kunne komme inn og klatre så mye du ville. Så vi måtte bukke en sånn sivilarbeider. Og det fikk vi kun gjøre en gang i uken. Og det gjorde også, i begynnelsen så var det enda mer spesielt da, siden jeg gikk liksom og så frem til den ene gangen i uken hvor jeg skulle få lov å klatre. Det var din høydere? Ja, det var høydere. Og så etter hvert, det tok liksom ikke lang tid før jeg fikk mas meg til en sånn der kort, inngangskort til Bergenshallen. Så da hadde jeg fri tilgang til Bergenshallen. Og det ble jo, det var liksom som å få fri tilgang til godteributikken. Da jeg bodde der, jeg sov noen ganger der også. Gjorde du det? Ja, hadde fester der. Jeg gjorde alt i Bergenshallen. Gjorde lekser, spiste, absolutt alt. Folk sa at jeg kom til å bli lei, men jeg ble aldri lei.
Ja, shit, det visste ikke jeg. Jeg skjønner godt om du har lyst til å kjøpe det hvis at når det nå skal rives, for det jo litt trist. Ja, det litt trist. Ja. Det mm. Men hvor god var du da, når du var 10-åring og gikk inn i det? Ja, talentet. Ja. Var liksom at andre bare sånn, oi shit, han der. Jeg tok, du får spørre han sivilarbeideren som sikkert meg første gang, men jeg tok, jeg var ikke sånn veldig talent første gang, men jeg tok ting ganske kjapt, ja. Så det tok bare et halvt år eller noe sånt, så var jeg ganske god. Norgesmester? Ja, omtrent, faktisk. Nei, ja, men det sier mer om nivået i Norge enn det sa meg. Nivået i Norge var utrolig lavt på den tiden. Du har tatt BAT-kort. Ja. Og det var sånn på den... Det nivået. Ja, men det, ja, det, det omtrent det. Det omtrent det. Jeg har BAT-kort. Og tenneren din er oppe i vei. Har du jo BAT-kort også? Jeg har faktisk det. Ja, nei, for det var omtrent sånn, for de sto oppe på, i isolatet der oppe på konkurransen, så sto de og lærte seg å klippe. Så dårlig var det faktisk. Oh, ja. Men altså forskjellen mellom det nasjonale og det internasjonale nivået, det fremdeles svært, men det var, på den tiden var det enda større. Og det var jeg fullt klar over også. Finnes det et internasjonalt brattkort, om jeg spør? Nei. Nei? Så det, ja, det litt sånn her, forskjellige land har forskjellige regler og sånt. Så. Ja, okay. Er noen land som ligner på Norge når det kommer til akkurat dere? Nei, jeg vet ikke. Det vet jeg faktisk ikke. Det har faktisk aldri måttet vise brattkort. Nei, for du lever på godt navn og rykte. Ja. Jeg har faktisk, det er mange som spør meg om det, om jeg har brattkort. Ja, har du brattkort? Jeg fikk faktisk utskrevet omtrent det første brattkortet som ble gitt ut. Da var det sånn, jeg husker vi bare fikk en bunke i Bergenstaden, så var det sånn, hei, Magnus, ta dette her. Brattkort. Det er en sånn ny greie. Ja. Og så fikk jeg det, og så har jeg aldri sett på det siden. Jeg vet ikke hvor det er, jeg har det ikke lenger. Så jeg er nok ikke, hvis det finnes... Mitt. Det er rødt, og så er det brattkort. Ja. Ja, jeg tror jeg har mitt i lommeboka, faktisk. Nei, det må vi se etterpå. Altså, hvis det finnes en sånn register, så er jeg helt sikkert ikke registrert der. Men jeg har nå fått det ut helt en eller annen gang. Men kan du forklare oss hva et brattkort er, for dem som ikke vet det? Ja, det er, da må du gå gjennom et kurs, og så tar du en test på slutten av det kurset, som tester deg på sikring, på led da. Så du må vise først at du kan sikre på led, og så tar du vel et fall da. Altså led vil si at du går uten med, du klipper inn på tøyet på veien opp da. Ja. Topptøy, det finnes også topptøykort, og da kan du kun sikre på topptøy da. Det er når tøyet henger fra toppen, gjennom toppbanker og ned. Det er en enklere måte å sikre på. Så ja, det er vel et 10 timers kurs som regel. Men du trenger ikke ta det kurset. Du kan også bare møte opp og ta testen. Så hvis du har en kompis som har lyst til å lære deg å sikre og sånt, så kan du også gjøre det. Du er jo feil person å spørre om det egentlig, vet du. Sier at du ikke har noe bra. Ja, egentlig, det kan gå det. Det er alt jeg sier feil nå også. Ja. Men hadde du har nevnt at du hadde en søster. Var hun med på den klatre bonansene fra 10-årsalderen? Ja, hun ble også ganske hektet ganske fort, ja. Det gjorde hun. Er dere like gammel? Hun er 1,5 år yngre med. Ok. Så det var liksom ikke så kult å klatre med lillesøsteren sin. ja, når man er 12 år liksom, så er det ikke så kult å ta med søsteren som er 10,5. Så vi hadde liksom, vi hadde to forskjellige crews da, på en måte, som vi hang med. Åja, er det du kaller det? Nei, jeg kaller det egentlig ikke crew. Første gang jeg bruker det ordet. Jeg synes egentlig det ganske kleint ord. Men, hva ord bruker du da? For gjengen liksom? Nei, jeg synes bare, jeg bruker å kalle folk etter navnet. Ja, ok. Ja. Så, men er flokkende mennesker vi traff her i kveld, hva kaller du det? Det er bare en gruppe klatrere. Ok, ja. Climbers. Men når du var 10, 11, 12 år da, fikk du noen forbilder når du holdt på? Ja, masse forbilder. Ja, for da begynte jo verden å åpne seg helt sikkert. Ja, men så var det en sånn ukjent verden, sant? Så det er vanskelig for ungdommen nå til dags å sette seg inn i da. Så når du har internett så er alle informasjonen så tilgjengelig. Men for meg så var liksom informasjonen, det var å gå på, måtte dra til byen opp og gå på Narvesen og kjøpe Rockin' Ice og Climbing. De to magasiner de hadde på kun en Narvesen i Bergen. Ja. Det var min liksom, og nyhetene kom på en måte... 3 måneder senere til meg enn de var, altså hvis det var en rute som ble gått i bildeformat, så måtte først informasjonen sendes til Narvesen i Bergen, så måtte jeg gå og bruke sparepengene mine på å plukke det opp, og så kunne jeg begynne å lese det, og liksom i tillegg så var det på engelsk, som ikke var veldig lett å forstå, så det var liksom, det er mye som har skjedd siden den gangen. Det har skjedd bittelitt. Ja. Å, gøy. Så man føler seg veldig gammel når man
Ja, men var det tips og triks og hent fra de magasinene, eller var det egentlig bare for å få plakater av kule klatrere mitt? Ja, kule klatrere og få nyhetene på en måte da. Hvem som hadde gått de siste haruten og var liksom så var... Ja, så var det til og med reklamene var interessante. Se på de nye klatreskoene som kom ut og liksom... ja, sammenligne det med det som var på Plateau i Bergen og liksom se... Hvem var det som florerte i klatremagasinene back in the days da? Nei, det var Chris Sharma og David Graham var de jeg så opp til. Det var de som var, de hadde plakater på rommet. Å, det hadde du, ja. Ja. Så det var store forbildene mine. Ja. Og David Graham møtte jeg jo bare 2 år senere i en skog i Frankrike. Ja, det høres jo litt shady ut, men... det er ganske shady. Omringet av prostituerte og... så, ja. Ja. Så det er en liten verden, altså den klatreverdenen er ganske liten, og det er ikke sånn, sånn i andre miljøer, sånn, så setter man på en måte de som er best i sporten, de blir veldig sånn, altså forgudet omtrent da, mens i klatresporten så er de på en måte bare en del av gjengen da. Ja. Crewet. kom du selv i de magasinene du snakker om nå, bare 2-3 år senere? Ja da, jeg har vært i de magasinene selv, ja. Og både Chris Sharma og Dave Graham og sånt, det er jo folk jeg møtte bare noen år senere. Så det var liksom en veldig kort vei. Jeg var liksom, jeg var for starstruck til å... Ja, veldig bratt vei. Jeg var for starstruck til å si noe til det, så jeg sto bare stirret. Men, ja, var du litt genert? Ja, veldig genert. Hvordan var du som person på den tiden her? Var du eid i rommet når du kom inn? Nei, ikke i det hele tatt. Var det så vidt du torde å ta litt kalk på fingrene? Og... ja, turte ikke snakke. Selv om jeg var ganske god i engelsk, så turte jeg ikke si noe. Nei. Det var litt, sånn, litt flau å snakke engelsk til folk. Ja, som er veldig, veldig rart, for nå har jeg jo YouTube som er bare på engelsk, og står i baris. Ja, du er en flink engelsk, liksom. Formidler. Ja, det er nok. Ja, jo, takk for det. Ja. Men sånn var det ikke før. Nei, jeg var kanskje flink på å formidle, men jeg var nok litt genert da. Ja. Følte meg veldig sånn... Men du lett kanskje klatringen så for praten? Ja, og så tror jeg tror liksom klatringen var, det gjorde at jeg fikk mer selvsikkerhet da. Ja. Så ble jeg mer selvsikker på grunn av klatringen. Det var egentlig det eneste jeg var god på, så det ga meg mye... Eller jeg har vært alltid god i idrett og sånt da, men det ga meg mye selvtillit. Ja. Men har du hatt noe medlemskap på gymmet da? Altså styrketreningsgym? Satseleksia. Ja. Eller på snøbarn. Ja. Nei, det har jeg ikke. Men det er jo, så på dette gymmet her for eksempel, så er det jo vekter og sånt da. Ja. Det så jeg, det tenkte jeg spørre deg om. Ja, men jeg bruker det ikke veldig mye. Nå bruker jeg det litt mer, men da jeg var yngre for eksempel, så var jeg alltid redd for å legge på meg. Jeg legger på meg ganske, muskler ganske raskt. Ikke så raskt som Lasse sikkert, men over gjennomsnittet raskt. Ja. Og de fleste klatrene som jeg så på da, som var liksom de jeg så opp til, de var sånn rundt min høyde, men mye lettere enn meg da. Så jeg prøvde liksom, jeg var redd for omtrent se på vektene, for det, det skulle gjøre meg større da. At jeg la på meg masse muskler jeg ikke trengte. Så spesielt sånn beinvekt da, det er jo klatrere, sånn proffklatrere, det er ironisk nok, for hvis du har på et nybegynnerkurs, så sier de at du må bruke beina, for det er det sterkeste. Du er sterkere i beina enn du er i armene. Men etter hvert som du blir bedre, så klatrer du på brattere ting, og beina er det egentlig bare som sånn dødvekt. Ja. Så jeg husker at... nei, det var til og med noen av de beste klatrene. Det var, gikk historier om folk som gipset beina for å gå ned i beinvekt, og satt i rullestol et par uker for å... Hæ? For å minske... Altså, hvis du gipser noe, så går du ned veldig fort i vekt. Men du går også veldig fort opp i vekt igjen, da. Så du må liksom passe på å ikke bruke det. Men det er, så det er jo liksom, ganske ekstremt da. Ja, det er ganske ekstremt da. Men det er jo, det er som jeg sagt, ofte, altså, idrett er sunt, men toppidrett er ikke nødvendigvis alltid sunt. Alle sporter har på en måte sitt da. Noen sporter så er det doping, andre sporter så er det slanking, eller sånn usunn slanking. Og, ja. Ja, noen sporter er det belastning, sant? Altså, klatring så er det... Det er ganske mange som har litt sånn usunt forhold til vekta blant de toppklatrene. Ja.
Men tilbake til når du var 10-12 år da, var det sånn at miljøet rundt deg begynte å se potensialet I deg og liksom... Ja, det var det, men det var ganske sånn hardt miljø da. Det var liksom sånn, du skulle ikke tro du var noe på en måte. Nei, det ikke okay. sånn som I dag hvor alle blir hypet opp og alle sånn verdensmester, alle får medaljer på en måte. Der var det sånn, alle får tatt meg på dårlig, var, og ja, du må ikke tro du noe bare for du vinner NM på en måte. Det internasjonale nivået så mye høyere. Men når du vant NM fikk du artikler I media, norsk media? Ja. Fikk du anerkjennelse? Kjennelse. Fikk anerkjennelse, ja. Men ja. Den skulle jeg liksom ikke ta imot da, for det var ikke kult på den tiden. Så det var... Hvorfor ikke? Nei, for eksempel så var det Norsk Klatring tok kontakt, og det var jo et magasin som jeg var veldig fan av og leste og sånt. De ville ha, jeg husker de ville ha forsider hvor jeg skulle sitte med tøy rundt nakken, og så skulle jeg ha sånn tygge, sånn hubba-bubba-tygge, som jeg blåste sånn stor boble. For å vise at jeg liksom var the new kid on the block, sant? Ja. Det var jo på den tiden så var magasinet veldig stort, og det var liksom det å ha forsiden på en magasin, det var... Ja, det var gjevt da. Ja. Men da husker jeg at alle andre I miljøet, når jeg nevnte den ideen, de bare rist på det. Du kan ikke si ja til det der, liksom. Oi. Så da, når du 12 år litt usikker, så tenker du at nei, da kan jeg ikke si ja til det. Nei. Så selv om jeg syntes det hørtes veldig kult ut, så tenkte jeg at nei, jeg kan ikke være sellout. Så jeg sa nei til det veldig mye, men jeg syntes det var veldig kult da. Og etter hvert så sa jeg ja til litt, og var liksom I Bergens Tidende og sånn lokalaviser og sånt, og syntes det var gjevt. Mm. Når kom Norges idrettsforbund på banen da? For du har jo fått, du fikk sikkert stipendiat derifra. Ja. Du sa jo at klatring jo toppidrett, eller? Ja. Det, ja, og du var jo Norges flinkeste. Ja. Så du dryppet deg litt derfra på deg, eller? Jeg fikk Olympiatoppstipend, sånn utviklingsstipend, ganske tidlig. Ja, men det noe å leve av? Nei, men jeg trengte ikke så mye for å leve egentlig, når du bor hjemme og liksom. Ja. Men hvor tidlig var det? Ja. Ganske tidlig, jeg fikk jeg tror det var fra jeg var 12-13 år okay. Så fikk jeg Bergen kommune I tillegg det var 25.000 og så var Olympiatoppen 50.000 eller sånt, og så dekket Norges Klatreforbund dekket vel alle konkurransene da. Oh, ja. Eller internasjonale konkurranser så da, og så bodde jeg hjemme så da, jeg følte jeg tror jeg aldri har følt meg så rike som da jeg hadde de stipendene. Har du jobbet siden av? Nei, det eneste skikkelige jobben jeg har hatt hele mitt liv avisbud. Oh, ja. Det ga jeg opp veldig tidlig og that's it? That's it, det eneste jobben jeg har hatt som sånn ordentlig 8-4 jobb eller en... Og når var det? Nei, det var litt før jeg begynte å klatre. Jeg var vel sånn 9-10 år. Åja, oh, så til det ja, men det rovdrift av barn altså, for det tjente jeg ikke mye det, jeg tror hvis du regner på timesbetaling det var sånn provisjonsbasert da, så det var basert på hvor mye du solgte da. Jeg tror jeg husker ikke om det var BA og VG eller Dagbladet. Ja, BA og Dagbladet var det. Så fikk jeg 2 kroner for en avis og 3 kroner for den andre. Og så I løpet av en hel økt så kunne jeg solgt 10 aviser eller noe sånt. Nei. Så jeg fikk 30 kroner I løpet av 4 timer. Og så etterpå så måtte du klippe ut logoen og datoen på alle du ikke hadde solgt og sende det inn igjen som bevis på at du ikke hadde solgt det på en måte da. Nei, sånn at du ikke tok pengene selv. Ja, så du satt og klippet ut liksom. Så det var dårlig timesbetaling altså. Men ja. Så den eneste jobben jeg hadde det var kanskje det som var så avskrekkende at jeg liksom ikke ja, det, arbeidslivet er arbeidslivet. Ikke for meg. Men en foreldrene dine er de aktive klatrere eller var de det borte? Nei, ikke rett at de har aldri drømme klatring. Pappa har spilt fotball på et ganske høyt nivå. Han spilte fotball på Start Kristiansand. Og mamma har egentlig aldri drevet med noe sånn organisert idrett. Men hun atletisk og sånt. Og pappa jo akademiker. Han professor på Universitetet I Bergen og sånt. Skulle sikkert ønsket at jeg hadde gått den retningen. Sikkert. Men jeg jo jeg droppet ut av videregående, så jeg har jo ingen utdannelse. Men klatrer de I dag da? Har de klatret med deg? Liksom? Nei, de tok brattkort ganske fort etter ja, at vi begynte. Ja, men det skal ikke mye til å få det brattkortet. Nei, det var det, ja. De fikk levert dem også. Ja, de fikk det, de jo. Så de lærte seg liksom å sikre sånn at de kunne støtte opp under det videre. Og vi dro på ferie og sånt sammen, hvor vi klatret alle sammen. Ja, okay. Eller de sikret mest da, og vi klatret. Ja. Så det, ja. Kult. Men når var liksom det tok av fullstendig på klatrefronten? Når bestemte du deg for å gønne på? Nei, det var for sånn 2002-2003. Da begynte jeg å konkurrere internasjonalt. Og begynte å vinne Europacup og sånt. Og så var 2005 var liksom gjennombruddsåret mitt. Da vant jeg junior-VM I Kina. Og så kom jeg til finale I verdenscup og da senior. Så det var liksom inndørs eller utendørs som man tør spørre? Alt er inndørs ja, alt alle konkurranser er inndørs så de skruer liksom ruter som så harde at de vet at det holder verdensklassenivå skjønner
Mm. Så det var egentlig da jeg skjønte at jeg kunne liksom bli skikkelig god da. Ikke det at jeg visste jo ikke hva det innebar i det hele tatt, for det, på den tiden så var det jo ingen som levde av klatring. Nei. Så det var ikke sånn at jeg startet, og det tror jeg er et ganske bra utgangspunkt, jeg startet aldri med klatring fordi jeg tenkte at jeg skal bli rik, eller jeg visste ikke engang at jeg kunne leve av det på en måte. Så nei, jeg tror det er et ganske bra utgangspunkt å ha. Det er bare at jeg elsket å klatre og hadde lyst til å gjøre det så mye som mulig, og ja, tjente om jeg måtte ha jobb ved siden av på en måte, så hadde det vært helt greit så lenge jeg fikk klatret så mye som mulig. Ja. Mm. Men var det grei business da når du vant de ulike konkurransene? Nei, egentlig ikke. Det har aldri aldri vært noe spesielt bra betalt, nei. Fikk de stipendene, og så fikk jeg noe litt sponsor etter hvert og sånt. Ja. Så, men samtidig så er det, ja, jeg følte meg egentlig ganske rik. Jeg har alltid vært god på å liksom ikke bruke så veldig mye. Mm. Og ja, så jeg har vært flink på å ikke bruke. Men hva er ditt største høydepunkt da i karrieren, føler du selv? Nei, jeg har mye sånne nerdehøydepunkt som ikke dere kommer til å forstå. Altså sånn her, ja, type første onsite, 8C pluss onsite. Ja, for at hvis, når vi leser oss litt opp på hva vi hadde i møte her nå, ja, så det var jo, og det tok vi ikke med, fordi det blir bare å nevne noen veldig spanske ruter. Ja, det er ingen som skjønner. Nei. Men du kan jo kanskje forklare oss hva det går i da. Du sa 8C, mm, for det er en skala her, forstår jeg, som går ifra 1 ja, til 10. Ja. Ja, for det er når du spurte i sted om vi konkurrerer inne eller ute, så er det egentlig ikke så veldig dumt spørsmål, for det er nesten like mye konkurranse ute. Ja. Ikke organisert form, ikke sånn at det står noen dommer der eller noe sånt, men det er om å gjøre å gå de hardeste rutene, og spesielt da jeg startet, så var det om å gjøre å gå de hardeste rutene, for det var de som havnet i magasinene. Ja. Det var de som, og konkurranseklatring ble litt sett ned på også, for det var sånn organisert. For det skal liksom være freestyle. Ja, det skal være liksom sånn, det var liksom det der bohemlivet på en måte. Klatring handlet ikke om å konkurrere mot hverandre, det var om å konkurrere mot seg selv under turen, alt det der, bla bla. Altså, men jeg var på en måte litt sånn rebelsk da. For eksempel på finværsdager så skulle du ikke trene inne, selv om jeg visste at det å trene inne, det ga meg mye mer utbytte enn å dra ut og klatre. Så, og jeg dret litt i hva de andre sa. Det har egentlig vært en av mine styrker opp gjennom tiden, at jeg har aldri brydd meg så. Altså, jeg bryr meg selvfølgelig. Jeg kan, en negativ kommentar og alt sånt kan gå ganske hardt inn på meg, egentlig. Men til syvende og sist så kommer jeg uansett til å gjøre det som jeg føler er best for meg, da. Mm, ja. Og det tror jeg, ja, det kan være en dårlig, altså ikke en bra kvalitet da, men når det kommer til sånn toppidrett og sånt, så er det en nødvendig kvalitet. Man må kunne liksom sortere ut det som ikke er viktig, og så fokusere på det som må til for å bli best. Og jeg visste at det var en grunn til at de andre i Norge ikke var best. Det var fordi de gjorde noe feil. Så jeg visste at hvis jeg skulle bli blant de beste i verden, som de mente var helt umulig, de mente at det var ingen nordmann som kom til å bli god i klatring, det var liksom... Ja, men hvorfor ikke? Hva er vi så dårlige? Vi har masse berg og fjell, og vi har noen klatresenter også. Nei, det var, på den tiden var det ikke det da. Nei. Da var det veldig dårlig klatresenter, og så i tillegg så utendør sånn, så kan man klatre... Sesongen er mye lengre i Spania og Italia og de landene der, enn i Norge. Og så er det litt hvordan... Altså, nordmenn er på en måte tunge... Store og tunge. Det er liksom lett. Ja, så, ja, så skjer det for meg. Jeg var sånn, nei, hvordan skal jeg si dette litt? På en måte så det ikke sårer noen. Noen. Men ja, så... Ja, så derfor så fikk jeg alltid høre liksom at det var ingen nordmenn som kom til å bli god, men jeg tenkte inni meg at, og det var på den tiden, det var ikke kult å snakke om på en måte hva du skulle oppnå. Nei, om, nå er det veldig kult å si at jeg skal bli blant de beste i verden, og jeg føler at folk slenger det ut hele tiden egentlig, litt for ofte. Mens da så skulle du holde sånne ting for deg selv. Ja. Det med prestasjoner da, så siterte vi det innledende, med at det du mener at... din beste prestasjon er bronsemedaljen fra World Games i 2013. Ja, kanskje sånn konkurranseprestasjon, men største prestasjon er nok den 8C pluss onsite ute, altså i Spania, i Rodelar. Ja. Cosi fan tutte heter den ruten.
pisinetta sätter sektorn. så okay. Vi må få det alltså ja för det alltså 8C plus är ju en ganska hög grad. Mm. Onsite vill säga si att du går det på första försök utan att veta någon om rutten. Oh, ja. Så det är det blint. Ja, det framdeles alltså då jag gjorde det så var det jag tror det var 5 stycken vän som hade gått den graden onsite då. Ja, okay. Så jag var en av 5 och jag tror framdeles är jag tror kanske 7-8 så har gått det nå då totalt ja. Men jag är en av de 7-8 så har gått det. Så jag har gått 9B red point då. Men det är det på den tiden jag gick det så var det jag tror det var 5-6 andra som har gjort det i världen då. Men nå är det kanske 20 stycken som har gått det. Så det är inte lika hög prestation då. Nej. Men det är framdeles en kanske den prestation jag är mest stolt av. Ja. Det är den 8C plus onsite. Och det är ju en prestation som för 99,9% av befolkningen inte betyder en dritt. Nej nej nej. Men för folk som vet vad det är så betyder det massa. Och för där betyder det massa. För mig betyder det massa. Och det som är unikt med att klättra ute och gå ting ute, det är det att det är bokstavligt talat hugget i fjäll. Alltså det är ju rutor som kommer att vara där för evigt alltid. Ja, det är... Så det är ju tipp ålderbarna mina kan dra till Rodelar, de kan testa den här rutan och så kan de se hur god bästefar var. Mm. Så det är ju ja, jag tycker i alla fall det är gøy. Då ser de bara upp vägen och bara nej. Men klättring vart ju en OL-gren i 2020. Mm. Ja, ja. För första gången. Ja, för första gången. Alltså 2021 då, ja, det blev 2021 för det var utsatt. Men det blev kallt OL 2020. För jag såg bullringen nämligen. Ja. Det var ganska fancy. Mm. Men frågsmålet mitt till dig, var det utendörs klättring och i tillägg? Nej. Sån first, vad du sa first onsite, alltså att du inte har sett löpa för. Ja, så alltså såna ting det går man utan att du har någon vittnar, men det är inte i organiserade former. Nej. Så men det alla såna ting loggar man på en sida som heter 8.no eller man begynte med det egentligen akkurat där jag startade att klättra och det blev också sett lite ned på för du skulle liksom inte loggföra prestationen din du skulle liksom bara bara klättra och ha det gøy liksom. Oh, ja, okay. Se det till alla som brukar Strava idag. Ja, nettopp. Ja, så du är helt motsatt. Ja, det är helt motsatt. Så men jag var väldigt dedikerad på att logga alla rutorna gick och sånt då. Ja. Och så framdeles idag så har jag liksom alla rutorna på akkurat datorn har gått och sånt det är logget och jag har liksom en lista av alla. Så det blir sån konkurrens så är det sån graderingen och sånt är ju heller inte vetenskapligt sånt så hvis du går en rute och kallar det 8C så kanske jag går efter på och säger nej jag tror den är mer 8B plus och så hvis jag inte likar det för exempel så kan det vara att jag gör det uansett om jag faktiskt inte förstår den är 8B plus men jag bara har lust att dissa dig eller ta ner prestation så det blir sån intriger också och intriger är också en ting som säljer i sport sånt. Så det så fort det blir det sån här debatter och sånt och graderingar det är väldigt sån skapar mycket debatter. Har du skapat mycket debatt upp igenom eller? Nej, inte så väldigt mycket. Det var egentligen väldigt få jag inte likte på något så ja, det är någon som inte har likt det. Ja, någon, ja, det var mitt nästa spørsmål. Ja. Är någon som inte har likt det? Ja, som har dissat det bare... Nej, jag har varit ganska bra gott likt, men har varit jag var väldigt arrogant på ett tidspunkt det var nog. Liksom, var arrogant eller självsäker alltså självsäker ja, men till kanske lite för jag tror det var på den tiden men liksom jag var som 14-15 och fick inte lov att delta i senior NM. Mm. Jag menade att det var alltså jag menade jag var god nog till att vinna. Var du god nog? Ja, jag tror jag hade nog vunnit. Men ydmykt. Men jag vet inte om jag hade haft så gott där på något. Inte? Nej, men på grund av att jag inte fick lov att delta och sånt så jag tror när jag först fick delta då så blev det liksom så då ska jag liksom visa det då. Så jag drev och drog one arms mitt i rutan och bara visa det att jag var liksom det gjorde du inte. Jo jo, jag gjorde det. Tog liksom one arms mitt i rutan bara för att visa att jag var bättre än det och sånt. Ja, så ja, drog mig upp efter en hånd ett par gånger mitt i. Och så gick du vidare. Ja, så såna ting som när jag ser tillbaka på nåt så tänker jag för fan så kvalmt liksom. Men ja, det är statement. Ja, och så är det är liksom såna det är som man må vara jag var liksom kanske inte sån utom konkurrensen då, men det är ett land du blir liksom en sån annan person i konkurrensen. Mm. Så jag ville liksom visa det då. Ja. Du säger dem, kan man dem var det? Det var egentligen alla de som mente att jag klättrat fel och det var många ja, men eller? De var ju sjalu på det. Ja, det var många. Det, ja, är det mycket jalousi i klättermiljö kanske? Ja, mycket. Det är en del såna bättre vita i alla fall. Och ofta så är väldigt försiktig med att fortälla folk att de klättrar fel idag då, bara för att jag blev fortalt så mycket. Där var ung så blev jag fortalt att jag klättrat fel tekniskt. Att jag brukade allt för mycket styrka och för lite teknik. Mm.
Ja, for du var jo knallsterk fra midja opp. Ja, så jeg satset på mer å klatre effektivt og klatre kjapt på en måte. Ja, men man må benytte seg av de styrkene man har. Ja, nettopp. Du finner, du finner på en måte, alle har jo forskjellige kropper og forskjellige styrker og sånt, så må du finne en teknikk som passer deg da. Ja. Men de mente at jeg klatret feil. Så jeg ville liksom vise de også at at jeg ikke klatret feil, men at jeg bare klatret på min måte. Men feil, var det sånn estetisk ikke bra nok? Og... Ja, du hadde for eksempel på den tiden så var det ned, du vred ned mye. Du skulle alltid ha beina på veggen, du skulle alltid slippe beina. Du skulle klatre veldig sånn sakte og kontrollert da. Vær veldig forsiktig med beinplasseringene. Mm-hmm. Du var, var kanskje liksom, litt mer brå. Ja, jeg var brå, og spesielt når de folkene kom inn, og så, hvis jeg trente og de så på, så var jeg ekstra brå, for da skal jeg liksom vise det. Så jeg hadde, mye, jeg hadde en veldig sånn rebelsk side. Det hadde jeg. Men det var liksom det som tente meg litt. Så hadde, jeg, så hadde jeg selvfølgelig veldig mange som jeg likte, og som også likte meg. Mm-hmm. Ja. Heldigvis. Og så, men så ristet jeg litt av med det der rebelske. Da. Jeg ble mer sånn ja, bedaglig etter hvert. Ja, nå siste jeg trodde, år, eller? Jeg trodde du la opp. Fra mai av. Åh! Ja. Åh, kjære meg. Jeg må bare spørre, det World Games greien, hva det for noe? World Games er som OL for ikke-olympiske idretter. Åh, ja, ok. Mm. Så det var i Cali, Colombia, en av de byene i verden med flest drap. Mm. Ai, ai, ai. De hadde sperret ned omtrent hele byen, og militæret var overalt. Satt sniper på hvert hjørne. Og passet på? Passet på. Så det var... Ja. Det greies ganske mye i ung alder, da. Veldig mye, og wow. Reiser veldig mye alene. Og alt var dekt, og... Ja, det meste var dekt. Det var små egenandeler her, da, men det, var, det meste var dekt. Og jeg reiste veldig mye alene, men så, samtidig så jeg ble liksom kjent med de beste lagene. Jeg ble kjent med østerrikerne, for eksempel. De var blant de beste da. Mm. Og det var også en liksom, prosess da. Sånn, da jeg dro til Innsbruck, som er liksom, hovedstaden for hardklatring, i 2004, så var det sånn, jeg hadde aldri turt å spørre de beste om å trene med dem. For jeg var liksom ikke en del av gjengen da. Men etter jeg vant junior-VM i 2005, mm. så fikk jeg liksom innpass da. Da fikk jeg liksom nøkkelen til denne nye, til en verden som liksom jeg ikke hadde hatt tilgang til før. Og jeg fikk liksom trene med de beste. Og da ble du sikkert litt bedre selv da. Ja, ja, ja. Da, og så fikk jeg reise med de også da. Så jeg har liksom reist mye alene, men også mye med andre landslag. Mm. Med de beste. Når du deltok på NM da, spesifikt nå da, trente du liksom opp imot en NM-konkurranse, eller bare møtte opp og bare... Ja, NM var ofte lagt litt sånn rart i sesongen da. Det var sånn enten etter at sesongen egentlig var ferdig og sånt. Så ja, var, okay. Men jeg møtte egentlig mer eller mindre opp, ja. Men NM var ofte den konkurransen jeg var mest nervøs for, bare fordi at jeg følte alltid at jeg hadde så mye å tape og så lite å vinne. Ja. Folk forventet bare at jeg skulle vinne, og hvis jeg hadde tapt, så hadde det vært sensasjon da. Ja. Men hvor god var nummer to? Ja. Altså, dette er led da. I bowling så har det, jeg har vunnet en del NM i bowling, men der er det mer jevnt. Men på led så var det ganske, da var det mye som skilte ofte, ja. Mm. Sånn. Hvordan reknes det da? Det er antall klattertak. Så de skrur en rute som de er sikre på at i hvert fall ikke flere, i finalen da, så skrur de en rute som de i hvert fall er sikre på at ikke flere kommer opp. Og så er det om å komme lengst opp. Så hvert tak har et tall da. Så det er om å få høyest tall. Skjønner jeg. Du kom ofte opp, eller? Ja, jeg kom ofte opp, eller i hvert fall lengst da. Og så dro jeg et par one-arms på veien. Og... Fikk du poeng for det? Nei. Nei, jeg fikk, det var en gang i Trondheim faktisk på bowling, og så dro jeg to one-arms på topptak, og så glemte jeg matchet, så jeg fikk ikke poeng, og så måtte jeg gjøre det på nytt igjen. Nei. Jo, det var en nedtur. Etter det så sluttet jeg å dra one-arms. Men okay. I forhold til buldring og gå på led da, hvorfor var buldring litt vanskeligere for deg? Nei, altså, det var egentlig motivasjon, for da jeg startet så var ikke buldring, det var ikke en gren for juniorer. Nei, nettopp. Så jeg begynte å konkurrere på tøy. Egentlig så hadde jeg nok mer kroppen til en buldrer. Jeg hadde bygget litt sånn tett, kompakt. Mm. Så bulling hadde kanskje passet meg bedre. Men da jeg startet så var det liksom led, og det var alle de jeg så opp til, de drev på med led. Så det var liksom, jeg var motivert for led. Så selv om jeg ikke hadde kroppen, altså selv om kroppen kanskje passet bedre til bulling, så var det det som motiverte meg. Ja. Mm. Men når du begynte å bevege deg ut da, til EM og VM og sånn, hvordan la du opp treningsopplegget da? Nei, altså, jeg trente så mye som mulig med de som var best mulig. Det var egentlig det som var strategien min hele veien. Og hvordan er uka da, mandag til søndag?
Det var egentlig, jeg dro på Tivoli, det er klatresenter Innsbruk etter Tivoli. Ja. De, der dro jeg 5 ganger i uken. Og så var det, altså i perioder så trente jeg veldig hardt. De periodene var lenge før mesterskap og konkurranse da. Ja. Så i begynnelsen så gjorde jeg ofte den feilen at jeg ikke hvilte nok. Etter hvert så lærte jeg meg å hvile nok. Det er sånn at du, de fleste blir jo mer og mer giret jo nærmere du kommer i konkurranse. Mm. Men ikke du? Jo, men det er det jeg prøver å gjøre motsatt av. Ja. For jo mer du, hvis du blir veldig giret uken før, så trener du alt for hardt, sant? Ja. Ja. Og så er du bare sliten når du møter opp konkurransen. Ja, det... Så du burde egentlig prøve å gire deg opp 2 måneder før konkurransen, så du legger all denne harde, den viktigste treningen, denne hardtreningen, at du bruker denne motivasjonen du får for å tenke på konkurransene. Mm. At du får den allerede lenge før. Ja, men når du kjører hardopplegget da, hvordan, har du noen system på det? Liksom... Veldig lite system egentlig. Altså, i klatring så er det jo på en måte det alltid ny rute. Det er jo problemløsning hele veien, sant? Ja. Så det er om å gjøre egentlig bare få så mange flytt, det å bli god på å løse ting spontant og liksom å... Så det var det å dra ned til Innsbruk og, hvor det var så harde ruter som det faktisk var i konkurransen og bare trene på så mange som mulig. Mm. Og det å på en måte legge ego litt til side og tåle å få bank der da. For mm. de, ja, de østerrikerne er de beste i verden på en måte. Og de, på ruta de trener på til daglig så er de veldig gode. Ja. Så det, men det var, ja, det er en av de viktigste tingene, bare det å trene med de beste der da. Mm. Men skru dere liksom egne ruter da, liksom til hverandre, altså jeg prøver å løse den her, og så... Nei, der så er det profesjonelle ruteskruer, som ja, okay. skruer veldig hardt. Men så er det sånn som inne på det der treningsrommet som vi har vært og sett på, sånn spraywall som er her da, mm. så lager man buller, så du velger ut hvilken tak du får lov å bruke. Mm. Og da er det fordel å ha... økter med folk som er veldig gode da, sånn at man lager harde buller. Og så er det sånn, man har en tendens til å lage buller som passer seg selv veldig bra da. Mm. Så hvis jeg er veldig sterk på pinch, så finner jeg, uten pinch. Å tenke på det, så finner jeg pinchen, sant? Pinch er... Pinch er hvis du bruker tommel, du gjør sånn. Pinch er sånn, krimp er sånn, så har du full krimp, halv krimp, åpen hånd, så har du 2 fingre, 1 finger selvfølgelig, så har du slope, det er når de er litt sånn avrundet da. Flat. Flat, ja. Så det er mye, veldig, mye, veldig mye uttrykk og veldig mye sånn her... Og bite. Ja, bite, ja, den kom det, det er faktisk den første gang jeg har... Har du hørt? Nei. Jo, jeg har jo hørt om folk som er virkelig sånn, som omtrent biter seg fast, men ikke noen som faktisk har gjort det. Ja. Men når du trener opp imot en konkurranse, hva er andre treningsopplegg du la inn som... push-ups eller roøvelser eller altså hengøvelser. Ja, det er mye, man gjør mye sånne pull-ups og one-arm pull-ups og ja. Dead hangs og sånne type ting, men jeg hadde en sånn ting som jeg bare kalte mageprogrammet som jeg lærte av en nederlander som hadde vært i Aix-en-Provence. Aix-en-Provence, det var sånn lukket miljø på slutten av 90-tallet hvor de beste trente. Yuji Hiroyama og François Legras og hele den gjengen der, som de var liksom, det var ingen andre som slapp inn av å kunne beste. Og han hadde vært der på en sånn treningsleir og lært et sånt mageprogram da, som er en sånn her, en rekke med forskjellige øvelser som du gjør på rad. Så traff jeg han, det var en nederlender som heter Nils, så traff han i Arco en sommer, og så lærte han meg det mageprogrammet da. Mm. Og så husket jeg aldri det mageprogrammet når jeg kom hjem da, men jeg tenkte at det der er veldig god trening, så jeg husket noen øvelser, så lagde jeg et program som funket ganske bra. Og så har jeg gjort det program, det ble nesten som en sånn tvangstanke da. Så det ble et sånt mageprogram som jeg gjorde hver kveld før jeg la meg, i tillegg til alt annet trening jeg gjorde. Og det var bare sånn jeg måtte gjøre, så selv om brandalarmen gikk hjemme, så fullførte jeg det mageprogrammet. Det tok cirka 40 minutter. 40 minutter? Ja. Og jeg så for meg 30 sit-ups før jeg gikk i bikka liksom. Ja, nei, så da var det full heavy metal, og det mageprogrammet da på kvelden før jeg la meg. Og det gjorde jeg uansett. Så det er bare en sånn tilleggsgreie jeg har gjort hele livet. Nå gjør jeg ikke så mye lenger da, men er det 300 reps, er det 1000 reps? Nei, først er det 28, det, jeg har forandret det litt opp igjennom da. Men det er 28, nei, først 18 repetisjoner av noen øvelser. Cirka 10-12 øvelser som du gjør på rappen da. 18 repetisjoner, så tar en pause, så er det 22, så er det 28. Og så er det noen øvelser etter jeg er ferdig da. Så, men det er gjort slavisk... gjorde jeg hele tiden, og det var sånn, jeg fortalte aldri noen om at jeg gjorde det, jeg bare gjorde det. Og det kunne jeg gjøre også etter en konkurranse, for eksempel, hvis det hadde gått bra, så gjorde jeg det på hotellrommet. Mm. du feirer sånn, så. Med litt sånn mage. Ja. Men på klatring så er det veldig mye sånn dra ja, veldig øvelser. Mye dra. Er det sånn at du trener på motsatte push? Litt antagonist, ja. Det er mest sånn for skadeforbyggende. Ja. Ja.
at du, hvis du blir veldig sterk en vei, så eller teorien i hvert fall at du bør trene motsatt da for å unngå skader. Ja. Har du hatt mye skader eller? Ingen skader. Ingen skader? Som er veldig altså det ingen andre proffklatter jeg vet om som ikke har vært skadet. Bank i bordet. Men når du var 12 år da, så trenet hver eneste dag, du hadde ikke noe dårlig? Nei, altså det som også er merkelig, det er så dårlig på å varme opp i tillegg. Så, ja. Du bare gønner på? Ja, bare gønner på. Og uttøying? Nei, tøyer du tøyer veldig lite også. Så det er bare et eller annet ja, søsteren min har også vært veldig lite skadet egentlig. Så det er nok litt genetisk. Har du forsket på det? Eller har du ikke, blitt forsket på? Nei, ikke blitt forsket på det har jeg ikke. Altså jeg har blitt forsket på, men ikke på det. Nei. Ja, det er sånne, eller forsket på. Jeg husker de gjorde sånn eksperiment på idrettshøyskolen hvor de målte blodgjennomstrømning gjennom hovedpulsåren som går gjennom bicepsen. Hvor mye blod den pumper. Ja. Hvor stor åpningen er. Var det masse? Ja, det var ganske mye. Ja. Det var en del prosent, fordi de målte meg og alle på landslaget i Norge på den tiden. Og da hadde jeg, tror jeg hadde 20% større åpning eller noe sånt. Mm. Så det er faktisk mer blod, altså det strømmer jo da gjennom bicepsen for å komme ned til underarmene. Ja. Og det er der man blir pumpet. Det er jo en fordel, da. Sånn at det får frist oksygen frist. Når du er i begge. Nettopp, ja. Så det var jo spennende. Og med det, kjære lytter, så runder vi av del 1 med Magnus Midtbø. Men frykt ikke, del 2, den kommer neste vekka. På gjensyn da. Ha det.